som dere ser her, så er klokka alt for mye. Det er 3,5 timer over min vanlige leggetid, for å si det sånn. Jeg kom til Gardermoen her for en time siden, og det er bare rolig rundt 8 timer til avgang til Malaga går. Jeg skal møte Eivind inne på flyplassen, jeg kan sjekke inn bagasje. Så det blir jo digg, for nå skal vi til varme og strøk for å kaste frisbee og bare trene maksimalt en uke og lage masse video. Så jeg kan garantere dere at i hvert fall hvis dere ser dette her nå, så blir det her i hvert fall første vloggen ute. Så kanskje det kommer flere, vi får se. Da er det frisbee, beina er ved høyt i SAS-loungen, fått oss noe frokost. Så nå venter jeg på Eivind, han kommer om 45 minutter, lander han. Så skal han få litt mat i magen før vi fyrer siste etappen til Malaga. Selvfølgelig landet i Malaga, og vanligvis så pleier jo ikke Eivind akkurat å hente bagasjen på bagasjebåndet. Det pleier å bli kjørt hjem til han i ettertid. Og det blir det jo selvfølgelig gjort denne gang også. Nå er vi i den der skranka hvor man skal få bagasje. Eivind har sjekket reiseforsikringen for 5000. Så nå Eivind er super happy fordi at han får 5000, så nå skal vi ut og handle tøy da før vi kan gå ut og kaste frisbee. På første hull på Mias. Tror vi det staves. Mias Disc Golf Park. Litt på kvelden her nå skal vi få testa litt disker. Eivind er i gang. Det var nye JK Omega, var det ikke det? Jo. Så nå skal vi bare se hvor mange hull vi rekker egentlig før det blir mørkt. Og så blir det sikkert litt, enda litt mer filming og vlogging i morgen. Så skal det være en time til det er mørkt. Nå er det 20 grader cirka, men vi har kledd oss. Det var litt det hullet her. Ja, easy. Vi kjører. Hva skal vi nå, Ola? Dette her er det jeg gleder meg aller mest til. Nei, jeg går i t-skjorte, så jeg får gi meg ingenting. Jeg går i t-skjorte. Det er en deilig temperatur. Hvor er klokka? 8:30? Klokka er 8:30. Nå skal vi på første handletur. Nå har vi vært og spist... Ikke den første, vi har jo handlet en gang. Ja, vi har vært og spist mat på buffet. Men nei, nå vi har vært og spilt så mange hull vi rakk. Vi er på banen. Så vi har spilt 6 hull der nå. Så nå skal vi jo handle mat, fordi at vi bor i leilighet, så vi boker på hotell, så vi må lage mat selv. Og det betyr billig mat billig på dagligvarer. Super, super god. Så der skal vi handle nå til etterpå, og så skal vi, nå skal vi jo ha en fin døkt. Deilig! Her er feltet vårt. Det er vel rolig 200 og et eller annet meter, i hvert fall. Kanskje. Det er fint gress. Så her blir feltet vårt de neste dagene. Det er Atletico-klubb og Del Mias. Noe sånt, ja. Eller, så her blir feltet vårt. Så her blir det mye kasting fremover, tror vi. Så det blir bra. Skal det i hvert fall bli. Lenge det ikke kommer en sint spanjol og kaster oss. Stemmer det, stemmer det. Godt oppsummert av runder det, Eivind. Ja. Eller filen det. Er det ikke det? Ja. Deilig er det. Flotte temperaturer og... Litt konflikt med de der hestebrukene på siden her, som var litt rett med den flyplastikken, men det hadde jeg ikke sett før. Nei. Men det gikk greit, det. Ja, ja. Noe gneldre, Eivind. Jeg må se det, kan finne det her rett på den. Ja, nå er det bare... Gneldre han ikke der, men det går vel å kaste ting på en friidrettsstad. Ja, det tenkte jeg også. Så her er fast felt nå i uka som kommer. Se på det da. Welcome to Mias. Det er fint her. Ja, ah, her er det suverent. Ola har testet nye disker. Alle de her er understabile. Kjempegøy. Så det blir gøy. Men ellers, det var i hvert fall i vinden, så de er egentlig ganske straight, tror jeg. Men vi får se. Yes.
da er vi på vei til banen, Ola. Det er jo litt av en grusvei oppover her, for å si det mildt. For å si sånn, hadde vi visst om de her kjøreforholdene her på, for å komme til den banen der, så hadde vi leidt en pick-up. Ja, det er helt vilt. Det her er jo helt... Det er in the middle of nowhere. Ja, det er liksom... Se på det. Det er jo helt... Det er en sånn vannspor liksom midt i greia her. Ingen steds. Som her også, må vi liksom ut her for å ikke gå... Oi! Gå litt sånn. Ikke skrape opp, det er leiebil, vet du. Ja. Kian sin, vet du. Ja, det kommer fram da. Trøkk ned da, så banen er oppi her da. Ikke ute der vi var ute der i går. Det er ikke så mye trær og greier, så det er liksom det eneste som spilles på er på en måte høydeforskjeller da. Høydeforskjeller og lange kast. Ja. Det er stort sett det. I hvert fall etter de 6 hula vi spilte da. Ja, så vi får se, da skal vi spille ukesgolf, for det er påbelt 12 spillere eller noe, hvorav halvparten er nordmenn og den andre halvdelen er finner. Ja, noe sånt. Så det er jo kjempegod stil, ass. Ja, i Spania. Der er den 40 kroner. Da fyrer vi bare da. Da er det bare å gønne på. Solsneppen? Ja, den er viktig. 17 grader sneppen? Jeg skal sende den til Sindre Skippervik også, så får han se det. De har jo sånn drittvær på Haugelandet. Ja. Fytt, mini har han skal få den. Noen tvil. Åh, fytt, Evin. Det er deilig med 20 grader og sol, altså. Ja, det blir tungt. Jeg merker liksom at sola liksom varmer og sånn. Sånn akkurat på denne siden her nå, egentlig. Sånn. Du vet når vi kjenner sånn under huden at det er varmt. Ja, det som er problemet for oss er at vi er jo ikke så sykt glad i varme vi er, egentlig. Sånn. Nei, vi hater det. I utgangspunktet, og nå er det jo bare blytungt. Men vi vet jo at dere hjemme liker det, så det er jo fint å vise det. Her liker vi med poolen. Pool nummer 2 i dette leilighetskomplekset, egentlig. Er det ikke det? Jo, vi ble kastet vekk fra det første. Vi ble kastet vekk fra det andre. Så nå er det litt sånn relaxing mellom treningsøktene her. Det er jo bare rimelig smitt. Så nå skal vi på en ny økt om... en time, ish. Ok, her vi ligger med bassenget, så har Eivind en ting han vil fortelle folket. Hva er det du ønsker deg mest av alt? Jeg sa ikke at jeg ønsker meg det mest av alt. Jo. Jeg sa at hvis jeg kan få noen til å ha sånn pedikyr på tærene mine, sånn at de blir helt bra, liksom. Slit litt med noen negler som vokser inn der, og litt sånn vondt sånn. Så det ønsker jeg meg. Og hva er det du er villig til å betale for en sånn ting? Mer enn vi har betalt for leiebil hele denne uka, sånn. Det vil si 600 kroner, så hørte jeg en rykte om. Ja, jeg er villig til det, så hvis det er noen diskoffere ute som er gode på negler, eller kjenner noen som er det på tær, så er jeg klar for det, altså. Det er det verste jeg har hørt, og du er student, og skal spare, det er liksom, hvis du kjøper en agurk som koster 15, så er det litt for mye. Den skal koste 10, liksom. Ja, den skal koste 10. Men fiks på tæra, det er noe du er villig til å betale for. Det er villig til, for det gjør vondt. Ja, fytt. Ja, nei. Jeg på field 2 for dagen. Da har vi satt litt mando og litt sånn her gap-kasting i massive vindmengder.
massiv medvind nå. Ja, ned eller side fra venstre blir det egentlig. Straks faktisk på Ultimate på beachen i Malaga. Det jo selvfølgelig Eivind sitt påfunn. Han mest glad i Ultimate. Men altså det viktigste å gjøre før man skal på Ultimate på Malaga, det ser jeg her. Det virkelig å få barbert seg. Det noen stubber der, Eivind? Finner du noe? Nei, jeg får igjen. Det litt motstand, hører jeg, de bladene. Hør nå. Ja, det noe. Han finner noe. Ja, men det ikke store saker, det der. Ja, bra. Det jo André Jonsen, det der. Er det meg og André? Ja, du mangler bare vikene. Ja, de har jeg heldigvis ikke. Tør du tro han en venn som du kan stole på? Camilla, Camilla, bla bla bla. Vi er faktisk på noe så rolig som en ultimate-trening her på beachen på Malaga. Det sånn seriøst en trening. Ola innbytter nå. Ola, hva det du sier? Skjønner ingenting? Han bare jobber med. Det så herlig. Nei, så det bra det her. Det lys på beachen, klokka sånn cirka 9. Og her det fullt trykk, så vi får bare se. Pullen her. Skal vi se, nå kommer det vel snart en pull her. Der kommer han. Se da, Ola rett opp på marken. Se, nå følger han den tyskeren her, Erasmus-studenten. Jobber hardt her nå, Ola. Det jo tredje økta i dag, så vi kjenner jo litt i beina, kan du si. Men vi fortsatt kjappere enn de fleste spanjolene her, altså, så det greit. Ola jo handler, selvfølgelig. Jo den beste kasteren. Her han på CCC med en gang. Får disken her, vet du, ser du. Kikker i zonen, finner ingen gule. Der kjører han en hammer! Og det blir nesten scoring. Det var rett og slett... Vi rett og slett kaller dårlig jobb av hun spanjolen, Ola. Den skulle hun sømme hatt, ass. Her danker vi til. Ola igjen på tyskeren. Her kommer disken, tenker jeg. Der får tyskeren disken. Svinger videre, Ola henger etter, nå må han opp og jobbe! Se, nå kommer han kastet! Der kommer hammer! Og tyskere mister. Det så godt å se når tyskere bomber, det har jeg lært av pappa. For å si sånn, det her... Dette er ikke Sørlandsfaktor! Altså, dette her går mye raskere enn i Kristiansand, for å si sånn. Det her er sand. Altså, du kjenner det opp på hele beina. Og så har vi hatt løpeøvelser til å begynne med. Det hadde ikke slått an i Kristiansand. Men nå har jeg innbytter. Eivind på banen igjen. Altså, vi leder. Altså, jeg tror vi spiller bra. Jeg hadde akkurat en assist her, som var lang assist. Og de banene her er mye lengre enn inne. Og selvfølgelig fikk ikke Eivind den på film. Beklagelig. Det burde han faktisk hatt. Vi får se om vi får noe bra moves og litt bra action her fra sidelinja i Malaga på beachen. Toss! Ja, se der. Eivind med catch og greier. Nå klikker du helt her. So good.
da er vi i gang igjen. Dag 2, fortsatt ikke funnet spill. Nei, nå Og vi sliter big time underholdninger. Vi er jo godt så lei av ikke gjøre en dritt, at vi setter oss bare på hvert vårt rom når kvelden er der, så bare ligger vi og venter på at det skal bli neste dag. Nå har vi hatt 2 økter for dagen, yes. Og så skal vi på en løpeøkt nå etterpå. Så nå må vi se om vi klarer å finne oss noe spill. Så nå har vi funnet et shoppingsenter. Som heter sånn Mirmar eller noe sånt. Så vi kjører inn der. Hva har vi endt opp med, Ola? Vi har endt opp med Battleship på spansk. Det skal vi egentlig bare se om vi klarer å finne ut av. Det er kortspill, da. Ja, så vi får se om vi klarer å finne ut av det. Og Master... Nei, det var ikke Mastermind. Her er det Masterman. Masterman. Hvem blir Masterman? Det blir meg. Det som er spørsmålet. Det blir meg. Spennende. Vi har et sånn vanlig problem når vi er på shopping. Det vil si at Eivind han ligger alltid 10 meter foran Ola. Det er noen sånn Geir Bjørkås vaner. Nei, se på det her. Det er noe av det fineste jeg har sett i hele mitt liv. Stor butikk. Å fy søren, jeg blir nesten rørt. Ja. Så her, nå begynner han å gå igjen. Og så spiller han på. Spiller han på, og så hiler han da. Ikke sant? Det går ikke an å følge med det her. Det er en sånn Geir Bjørkås takter. Geir Bjørkås takter. Da begynner vi å nærme oss hjemme. Ja. Her er vi i leilighet. Flotte golfleiligheter. Eller golfkompleks, eller leilighetskompleks. Det som nå er vi på tredje dagen her, med 3 økter hver dag. Ting begynner å bli litt rutine, ikke sant? Ja. Ut og trene på morgenen, hjem, slappe litt, spise, komme seg ut igjen. Men det som det mest rutine, det når vi kommer hjem, så blir vi i hvert fall hilsa på hver eneste gang. Hva gjør nå? Du ser det, ja. Fy faen, jeg skvetter like mye hver gang. Ja, og den bikkja er på plass hver gang.